Ja, riktig god onsdag. Så en del av dere forstår, så har jeg jo vært og handlet på Mercadona-butikken nettopp nå da. Og som dere ser, så er det ikke helt skyfritt. Det er et tynt skylag. Men det hjelper ikke. Da skal det bli 39 grader allikevel i dag. Men så skal temperaturen dette. Det er siste dag med uønskede temperaturer. Nå kommer langtidsvarslet, og så kommer været i Stavanger. Stavanger, the most beautiful city in the world. Det blir skiftende skydekke og 17 grader og ingenting regn i Stavanger i dag. Så var de gode meldingene over. Ja, for det er ikke lenge til det kommer regn, men dere hadde vel ikke ventet det, for det er jo Stavanger. Ja, nå hører vi på nyheten at det Støre bruker svart arbeid. Det er jo helt utrolig at han gjør det, han som vil bli statsminister, han burde jo prøve å holde orden i sine egne sysaker, men det er klart, de benytter seg der de kan. Ja, her ser dere langtidsvarslet, her ser dere temperaturen i Spania, blant annet, som er på vei nedover. Det går mot faktisk regnvær, og med en ukes tid så kan det komme regn i innlandet i Spania. Dere får ha en riktig, riktig god dag. I dag så skal dere slippe å høre mer om huderne forbannet for jækla Åse Farens Kleveland. Vi går rett på slutten. Da er det opp til deg og meg, Kalei, allting skal ta. Og husk på det som Lenin og Marx og Mao sa. Og dra til helvete. Ja, dra til helvete. Det jeg hører her fra NRK-trollet, det er så utrolig at jeg tror ikke du vil tro det. Men altså, norske oljepenger, oljeformuen vår, brukes til terrorlønn, til palestinske terrorister, til et såkalt palestinsk martyrfond. Der får familien til terroristerne penger fra den norske staten for å bedrive terror. Det er helt utrolig. Altså det eneste fornuftige du kan gjøre med familien til terrorister er å rive husene deres. Både til foreldrene, til søsken, til onkler, til tanter, besteforeldre. Altså er du i slekt med en terrorist som har begått terror og blir huset ditt revet, men i stedet for så betaler staten terrorlønn. Terrorlønn til palestinske terrorister gjennom noe som heter palestinsk martyrfond. Det er så utrolig at du må nesten ta og høre det selv, altså på NRK-trollet. Jeg er helt sjokkert. Det er det verste jeg har hørt.